Hei, jeg heter Ragnvald. Jeg bor her på Sandøya. Jeg driver et lite pølsemakeri, en kafé og et lysstøperi sammen med min kone Linn. Å bo på denne øya er helt fantastisk. Det er et yrende liv på sommeren. Og så er det jo den der biten at du legger fra deg problemet på fastlandet når du tar båten hjem, og du føler at du bor på ferie hele tiden. Jeg begynte jo som jobbe på kjøkken da jeg var 15 i Kristiansand. Så det er liksom det jeg jobber med hele livet. Og kokk og pølser, det passer alltid sammen. Og så er det litt tilfeldighet av hva vi startet med. Vi tenkte, hva kan vi gjøre som ingen andre gjør på en øy? Pølser. Jeg pleier å bruke alt lokalt hvis jeg kan. Og jeg tror vi kommer til å oppleve at det blir bare mye større fokus på dette i fremtiden. Hei, Ragnvald. Hei, Tove. Yes. Skal du være for noe i dag? Å drive bakeri på Sandøya, det er en veldig takknemlig jobb. Det er blide, hyggelige kunder som står i kø om morgenen, og jeg får stort sett solgt alt det jeg lager. Det er veldig, veldig spennende å drive en pizzarestaurant på Sandøya. Det er veldig gøy å kunne vise hvordan ordentlig pizza skal smake, italiensk pizza. Det er liksom vår filosofi at vi ønsker å gi folk i Norge en følelse av å være i Italia, og at maten er veldig, veldig god og basert på gode råvarer. Sommeren, da bruker jeg som regel bare Hestens Gartneri, for de har de beste røde grønnsakene som jeg syns. Hestens Gartneri er en familiebedrift som er tredje generasjon. Og vi driver med grønnsaker og har alltid hatt forkjærlighet for tomatene. Prøver å ha et godt utvalg av norske grønnsaker. Vi er veldig opptatt av å følge sesongen. Gode produkter gir lykkelige, rett og slett, hobbykokker og vanlige kokker. Så det synes vi er gøy.